God dag, jeg heter Ingrid Vibe, og som en del av den portalen vi har på barnevernsledelse, så skal jeg i dag snakke litt om DISK som et lederverktøy. DISK er jo en måte å tenke på hvordan vi er skrudd sammen litt forskjellig, og vi tror jo at du som leder blir mer effektiv hvis du har både kunnskap og litt verktøy om hvordan du er skrudd sammen, og hvordan andre rundt deg er forskjellig skrudd sammen. Og helt konkret da, så skal jeg jobbe og se litt på hvordan vi bruker DISK både som metode og lederverktøy. Og så skal jeg gi deg noen her refleksjonsspørsmål, sånn at du kan jobbe med hvordan du lettere tilpasser deg, og hvordan du plasserer deg, og hvordan folk er skrudd sammen annerledes. Utgangspunktet for denne DISK-teorien, det kom helt tilbake i 1928 med en mann som het William Marston. Vi har i tidligere Senter for Ledelse, og nå sammen med PwC, jobbet mye med å tilpasse DISK og hvordan man er skrudd sammen. Og bruke det da, særlig inn mot norsk barnevern og barnevernsledelse. Dette er kortversjonen av modellen. Og det er på en måte vi sier DISK da, fordi at vi er fire på en måte sånn måter å på en måte dele oss litt opp i. Da er det jo selvfølgelig ikke sånn at hvis du har alle folk i Norge eller verden, så sier vi ok, vi kan dele alle i fire. Men det er jo heller ikke sånn at man kan dele opp folk i tusen, og at du får noe fornuftig orden på det. Så det er en sånn grovkornet tenkning om hvordan det er en sjanse for at folk håndterer ulike situasjoner forskjellig. Hvordan vi reagerer under press. Hvordan vi reagerer når det blir konfliktfylt, hvordan vi reagerer når vi blir sliten, som vi tror at kan gi noen indikasjoner på hvordan det er lurt av deg som leder å tilpasse ulike folk. Men det er ikke noen personlighetstest. Vi bruker å si at det er en sånn adferdstendensprofil. Men vi tror også at det er et enkelt og et godt verktøy for deg som leder å ha. Og da sier vi at D-en da, i DISK, den står for folk som er relativt dominant, handlekraftig, resultatorientert. Du har I-en, som er folk som er influerende, entusiastisk, engasjerende, også pågående frempå. Og så har du S-en, som er mer sånn stødig, stabil, vennlig, veiledende, ikke så glad i endring. Og så har du C-en eller K-en, vi skriver litt forskjellig, som er kvalitetssøkende og grundig. Og i det bildet som du ser her, da, så ser du på en måte D-en, den er det han som sier «la oss gjøre det nå». Frem på, tydelig. Og så har du I-en, det er han som sier «la oss gjøre det sammen». Og så har du S-en som sier «la oss gjøre det på en demokratisk og omtenksom måte». Og så har du på en måte C-en eller K-en som sier «la oss gjøre det riktig». Så det er på en måte denne delingen. Og det jeg tenkte at du skulle gjøre helt først, da, er jo å prøve å plassere deg selv. Så hvis jeg hadde vært der, da, så hadde jeg nå skrudd av filmen, og så hadde jeg satt meg noen minutter og kikket på denne kortversjonen av modellen før vi går med grunnlinjen, og se om du kunne tenkt deg å plassere deg selv. Da var det gjort. Det er supert. Da skal jeg gå mye mer grunnig inn på modellen, men da kan du jo ha denne liksom foretenkningen som du hadde helt først, og så ser du på en måte om du endrer deg etter hvert som jeg går litt mer inn i det. Dette er på en måte hele bildet. Dette er på en måte kanskje den foilen vi bruker aller mest når vi jobber med DISK. Og det jeg skal gjøre nå er at jeg rett og slett skal gå gjennom denne her. Og beskrivelsene vi har for de ulike delene av personen. Og da er det jo veldig viktig enda en gang da, å huske på det jeg sa, at det er ikke sånn at vi alltid plasserer oss i ett av de her fire kategoriene. Det er sånn, og det er også sånn at du som leder eller du som medarbeider sier at «å nei, jeg er nok mest to av de her», eller «under press så blir jeg litt mer sånn». Og alt det her kan være riktig, men vi tror allikevel at det her er liksom tendenser og hentydninger som hjelper oss som ledere i barnevernet, og dere som ledere i barnevernet, til å plassere hvordan dere er skrudd sammen og hvordan andre er skrudd sammen. Fordi at vi tror at hvis du har et ganske fleksibelt forhold til hvordan du tilpasser deg folk rundt deg, så blir du mer effektiv. Og så kanskje det aller viktigste, det handler om det her med å korrigere for egen stil. Jeg tror at ledere som jobber i så komplekse organisasjoner som barnevernet, de har det bedre hvis du er på en måte liksom bevisst på hvordan du selv er skrudd sammen og hva du bringer inn i
situasjoner med den du er, og hvordan du håndterer verden rundt deg. Og vi tror på en måte, hvis du bruker litt sånn tankekraft på det, så tror jeg at vi at det er et godt utgangspunkt. Så vi bruker å si da, at ledere, effektive ledere, har selvreflektert såpass mye at man klarer å korrigere for egen stil. Så da begynner vi da, jeg kommer til å bruke litt tid på den foilen her, men da begynner vi på toppen da. Så sier vi at D-en har som vesentlig mål resultater, styring og handlekraft. Det man ofte frykter, det å ta kontroll over omgivelsene og det å bli utnyttet. Man misliker ofte det å bli styrt av andre og manglende resultat. Og under press så blir en høy D, da, en som har mye D, den blir ofte dominerende og utålmodig. Det som kan være lurt, det som kan være strategisk kommunikasjon hvis du skal være i kontakt med en D, det er ofte å gi valg og det å være effektiv. Beslutningsstilen til en D, den er ofte rask. Og hvis vi skal ha noen sånn overordnede ord på det, så er jo på en måte pågående og saksorientert. Det er kjennetegnet ved en høy D. Så er vi over på I-en. Og da er det vesentlige mål for en I, det å få anerkjennelse og det å involvere seg i andre og skape resultat gjennom andre. Man frykter ofte avvisning og det å tape anerkjennelse, og man misliker å håndtere kompliserte detaljer og det å jobbe alene. Hvis du presser hardt på en I, så vil man ofte bli følelsesmessig organisert, stresset, ramle litt sånn fra hverandre. Og det som kan være lurt da, strategisk kommunikasjon til en høy I, det er å legge til rette for minst mulig anstrengelse. Beslutningsstilen til en høy I er ofte å ta det på følelsen, og hovedtrekkene er da pågående og relasjonsorientert. Da er vi halvveis, for da hopper vi over til S-en. Vesentlige mål til en S, det er trygghet, stabilitet, relasjoner og godt klima. Man frykter ofte plutselig forandring og tar på trygghet. Man misliker fientlighet, konflikter og uforutsigbarhet. Og under press så vil en S ofte innordne seg og bli litt sånn ubesluttsom. Strategisk kommunikasjon til en som har mye S er ofte å forsikre om forutsigbarhet og gi personlighet og oppmerksomhet. Vi skal gjennom det her krevende. Jeg er med deg. Du står ikke alene her. Det er ofte veldig lurt å si til en medarbeider som har høy S. Beslutningsstilen er veloverveid. Hovedtrekket. Avventende og relasjonsorientert. Så har du C-en, kvalitetssøkende. Vesentlige mål, nøyaktighet, orden og kvalitet etter egen norm. Det skal ikke bare være rett, men det skal være så rett som jeg har bestemt at det skal være. Det skal være så rett at jeg er trygg på at det er rett. Og det kan være ganske krevende for folk som er skrudd sammen annerledes. Frykt hos en C eller en K er ofte kritikk av innsats og mangel på standarder. Man misliker å håndtere mangel på organisering og uklare forklaringer. Under press vil man ofte trekke seg tilbake og bli sta. Og strategisk kommunikasjon til en C er å gi bevis på kvalitet, nøyaktighet og det å forklare fremgangsmåten logisk. Beslutningsstilen den er analytisk. Og hovedtrekket til en C det er avventende og saksorientert. Så da kan du kikke på den her og se på en måte hvor du ville ha plassert deg hen. Og det jeg tenker at du nå kan gjøre som en nest siste refleksjonsoppgave, det er jo det å se for deg en konkret medarbeider eller en samarbeidspartner som du jobber mye sammen med, og som du kjenner på at du kommuniserer godt med. Og det første du kan spørre deg selv om, er jo da om dette er en medarbeider som du har lik diskprofil med deg selv. Eller om det er en medarbeider som du kjenner har ganske forskjellig diskprofil fra deg. Og det som du også kan tenke på etterpå det her, da, er jo hvordan du som leder med din diskprofil kan forsterke den her gode kommunikasjonen som du her beskriver. Så det, hvis du bare stopper videoen igjen, og så tar du og tenker gjennom de her spørsmålene, kanskje noterer litt, og så tror vi at da kommer du der litt mer inn i denne profilen. Ok? Da er du tilbake, og da håper jeg at du har på en måte for deg selv svart på en del av de spørsmålene her, og med det reflektert litt både over egen stil, og ikke minst stilen til dem rundt deg. Og da har jeg et siste spørsmål til deg, og det er jo på en måte litt sånn motsatsen til når det går godt, det er jo når det er vanskelig kommunikasjon mellom deg som leder, en medarbeider eller en samarbeidspartner. Da tenker jeg, hva er det med din diskprofil som du kan bruke
for å bedre denne kommunikasjonen. Jeg lurer på om du også kan stoppe videoen litt, og så reflekterer du litt over det. Og så snakkes vi. Da har du gjort det. Da går vi ordentlig inn for landing. Og jeg takker for oppmerksomheten. Og så her får du noen referanser hvis du vil se mer for det. Takk for i dag.